Dagens tema er jo, i utgangspunktet så tenkte jeg at vi skulle snakke litt om det her kunngjøring, det nye kunngjøringskravet. For det er sånn i den nye opplæringsloven, så fra 1. august 2024 så kreves det at alle lokale forskrifter kunngjøres. I praksis så betyr det at forskriften publiseres på Lovdata. Sånn at det unntaket fra kunngjøring som var på en måte i den nåværende opplæringsloven, det videreføres ikke. Det har jo ført til at det er en rekke de lokale forskrifter som ikke har vært like lett tilgjengelig. Og det er ganske naturlig med tanke på at det har vært ikke alltid like lett tilgjengelig. Fordi det kanskje ligger på nettsiden til kommunene eller ikke er publisert i det hele tatt. Det skal også fastsettes noen flere lokale forskrifter enn i dagens lov. Men det skal vi komme litt inn på senere, hva dette er. Så etter opplæringsloven, den som da kommer 1. august 2024, så må kommunen fastsette forskrifter på noen områder, og kommunen kan fastsette forskrifter på noen områder hvis det er aktuelt. Og her kan jeg bare si, når jeg snakker om kommuner, så mener jeg også, med mindre det blir sagt noe annet, så mener vi også fylkeskommunen. For der er det veldig likt. Jeg ser det er noe i chatten om noe lydproblemer. Nei, det er bare hos enkelte. For å skrive hvis det er flere som har problemer med lyden. Ja, så de her forskriftene da, som de skal kunngjøres, som nevnt. Men så har vi fått en del tilbakemeldinger fra kommunene. Vi har begynt arbeidet med å forberede kommunene på den nye opplæringsloven. Og da har vi fått en del tilbakemeldinger som viser at det er litt usikkerhet rundt kommunale forskrifter generelt sett hos skoleeierne. Og at vi har grunn til å tro at enkelte kommuner ikke har fulgt de kravene som på en måte allerede finnes i dag i opplæringsloven og eller i forvaltningsloven om forskrifter. Sånn at det på en måte, det er ikke bare det kunngjøringskravet som har vært litt vanskelig, så da går vi gjennom litt ekstra nøye gjennom det her temaet da, som er kommunale forskrifter, med et mål om at skoleeiere og skoler kan få økt kvaliteten på de lokale forskriftene fra 1. august 2024. Ja. Så hva er egentlig en lokal forskrift? Det er jo definisjonen på forskrift er jo at det er rettigheter og plikter for et ubestemt antall eller ubestemt krets med private personer eller virksomheter. Dette er en definisjon som står i forvaltningsloven, paragraf 2. Og det gjelder da typisk for et bestemt område, for eksempel innbyggere i en kommune eller elever ved en bestemt skole. Og de her lokale forskriftene er som regel bestemt av kommunestyret. For å gjøre det litt mer sånn tydelig hva vi snakker om konkret, og for å ha noen knagger å henge det her på, så her har dere en oversikt på det her lysbildet over de forskjellige temaene der kommunene eller fylkeskommunen må forske. De reglene som de lager da. Det som dere ser her, så er det jo permisjonsregler, SFO, skoleregler, skolerute og hovedmål ved den enkelte skole. Jeg ser da også at vi har skilt mellom hvem som
med her har vi laget skilt mellom kommunen og fylkeskommunen, og vi har også tatt med de aktuelle hjemlene der det står at kommunene skal lage forskrift. Så nå er det jo mye ut av dette er jo ting som kommunene allerede skal ha fra før, men det er særlig den permisjonsreglene som er ny. Som nevnt innledningsvis er det også en del områder der kommunene kan velge å forskriftsfeste reglene hvis det er aktuelt. Og med det så mener vi ikke at det er valgfritt å forskriftsfeste, men at det er valgfritt, altså det er ikke aktuelt for alle kommunene eller fylkeskommunene å gjøre det. Men det er hvis man da tar en sånn type avgjørelse som er nevnt på denne oversikten, så skal det forskriftsfestes. Det er jo da omdisponering av fag- og timefordeling, opplæring utover det samlede minstetimetallet, skolekretser, grunnleggende opplæring i samisk språk og kultur. Hvis man ønsker abortvisning i skolereglene, så skal det forskriftsfestes. Og ordensregler for voksenopplæringen. Så det her er som sagt, det betyr ikke at det er valgfritt å forskriftsfeste, men at det er ikke aktuelt for alle, og det er på en måte ikke en plikt å ha dette. Ja, de kravene som følger forvaltningsloven til når man skal fastsette en lokal forskrift, det kan egentlig oppsummeres som med det som vi har tatt med på det lysbildet her. Som er da utredning, eller det her tenker man ofte på det at det høring, altså høring, at forskrift skal ut på høring. Vi kommer til å gå litt gjennom formkrav. For der har du noen lovregulerte formkrav i forvaltningsloven til hvordan en forskrift skal se ut. Også til dette med kunngjøring. Vi skal også ha noen tips om hvordan man kan lage en god forskrift etter hvert. Ja. Det her kravet til utredning eller høring, fordi høring er jo egentlig en del av den utredningsprosessen, da. Men kravet er altså i forvaltningsloven paragraf 37 at forskriften skal være så godt opplyst som mulig før den vedtas. Og her må kommunen selv gjøre et forarbeid, men det vil jo variere hvor litt kompleks saken er og hva man har fra før. Som jeg sa, så er det jo en del av de her, selv om vi har endret navnet på skolereglene for eksempel, så har man jo ordensreglement fra før, sånn at hvor nøye på en måte den utredningsjobben må være, vil variere. Det lages jo også forslag til skolerute i samarbeid mellom statsforvalteren og fylkeskommunen. Sånn at der har man jo på en måte et grunnlag å i hvert fall ta utgangspunkt i mange tilfeller. Og så er det jo som nevnt flere ganger nå at forskriften skal på høring. Og det er for at de som blir berørt skal få en mulighet til å komme med innspill. Og det finnes det jo mange måter man kan gjennomføre høringsprosesser på, som hvert fall, selv om det her er man jo vant til på andre områder av kommunen, at man kan gjennomføre for eksempel folkemøter og sånne type ting, men det vanligste er jo at man sender ut skriftlig til de som man både kan tenkes at blir rammet av forskrifter og på en måte blir berørt av den. Og da skal høringsfristen skal vanligvis være 2 måneder ved lokale kommunale forskrifter, men den kan være kortere hvis saken haster. Dette er ikke et lovkrav at det skal være 2 måneder, men det er noe som en anbefaling fra
Justisdepartementets lovavdeling, som jeg har lenket til hvor vi har hentet det fra her. Og vi kommer til å dele ut presentasjonen også. Det sa jeg vel ikke innledningsvis, så da får dere med de lenkene som vi viser. Og så til de der formkravene, så skal man bruke betegnelsen forskrift. For eksempel forskrift om skoleregler for Haugnesund skole. Du skal ha hjemmel for forskriften, og hvordan forvaltningsorgan som har gitt forskriften. Kommune eller fylkeskommune. Vi skal vise til noen et eksempel på en sånn forskrift som Utdanningsdirektoratet har laget, der dere ser hvordan dette kan gjøres. Men det her er sånn grovt sett det som er hentet da fra forvaltningsloven i kapittel 37. Og så er det jo til det som på en måte egentlig er det nye i opplæringsloven, nemlig kunngjøring av forskrift. Kunngjøring i dag gjøres såpass enkelt at man egentlig sender forskrifter i et Word-dokument til lovtidenreaksjon hos Lovdata. Og så blir den da publisert på Lovdata. Vi skal lenke i avslutningen av presentasjonen der man kan gå inn hos Lovdata og se på hva slags krav de stiller til både selve dokumentet og litt sånn. Og de har også noen tips om forskriftsarbeid der. Og så har vi, og kunngjøring, det er et lovkrav i forvaltningsloven at en forskrift skal kunngjøres, med mindre det er unntak fra det, sånn som vi har hatt etter opplæringsloven i ganske mange år nå. Så at virkninger ved at man ikke får kunngjort forskriften sin, og det som vi kaller for forsømt kunngjøring, det er i utgangspunktet at forskriften ikke kan gjøres gjeldende overfor den enkelte. At den får ikke virkning overfor den enkelte. Og her er det jo en sånn tanke om at det er ikke helt rimelig at du skal bli pålagt sanksjoner, for eksempel, hvis ikke du var klar over at hvis du ikke hadde muligheter for å vite at det i det hele tatt forelå et regelverk du skulle forholde deg til. Det finnes unntak ifra dette, at en forskrift fortsatt kan gjøres gjeldende selv om den ikke har blitt kunngjort. Det står også i forvaltningsloven paragraf 39, men vi kommer ikke til å gå nærmere inn på det i dag, for det må vurderes veldig konkret fra sak til sak. Sånn at vår klare anbefaling det er jo at kommunene kommer i mål med det her før 1. august 2024, sånn at man slipper den problemstillingen i det hele tatt. Og så til dette med utforming av forskrift for øvrig. Her er det noen tips som vi har hentet fra Utdanningsdirektoratet som de har laget i forbindelse med det her nye kunngjøringskravet. Og det er at man skal bruke så enkelt språk som mulig, klarspråk. Gi en tittel som helst både informativ og så kort som mulig. Der noen av dere har kanskje vært borte i en del av de sentralt gitte forskriftene etter koronaregelverket som fikk noen ganske lange navn. Det var jo en grunn til at de fikk det da, men det er sånn som man helst burde unngå hvis man vil at folk skal forstå hva forskriften handler om. Bestemmelsene i forskriften bør komme i logisk rekkefølge. Vi skal vise et eksempel senere, som sagt, der dere får se litt hva vi mener med logisk rekkefølge, men det er jo litt sånn som typisk sånn som lover også er bygget opp, at
det kommer en del ting, det er en del ting som er mer naturlig å ta tidlig enn andre. Men det vil jo variere hva slags område man er på. Del inn i paragrafer og ledd. Det som ledd, det betyr jo egentlig bare avsnitt på lovspråket. Og en paragraf bør ikke ha for mange ledd. Og så vær konsekvent med dette. Hvis en paragraf har en overskrift, så bør alle paragrafene ha det. Hvis det brukes bokstaver eller nummer, så bør dette gjøres på samme måte gjennom hele forskriften. UDIR har laget et eksempel på en forskrift som kanskje litt lite når jeg ser på skjermen her, men det her er jo forskrift om skole og feriedager, altså skoleruta, og hvordan de har satt det opp med et tydelig hjemmel. Paragraf 1 som beskriver hva forskriften bestemmer og for hvordan periode. Paragraf 2 beskriver rettigheter og pliktene for skolerute lokalt. Paragraf 3 har lokale variasjoner. Og paragraf 4 har start og opphør av bestemmelsene. Den her finnes den. Vi skal også lenke til den oversikten som UDIR har, der dere kan finne den her eksempelet, sånn at jeg ser at det var litt lite her da. Men det er i hvert fall en eksempel som UDIR har laget sånn konkret på sektor. Og så har som sagt, Lovdata har også maler for forskrifter, så vidt jeg har sett, som man kan laste ned. Ja. Vi har jo som sagt fått noen spørsmål i forkant, fordi at vi har snakket med noen kommuner om det her fra før. Og det ene spørsmålet som vi fikk var det her med å fastsette skoleruta flere år fram i tid, eller om det er sånn at man må på en måte fastsette det på en måte årlig. Og det, så vidt vi kan se, når vi har undersøkt det, så kan ikke vi se at det er i strid med hverken den nye opplæringsloven eller forvaltningsloven at man lager en skolerute som gjelder flere skoleår frem i tid. Men det må jo, i og med at datoer har jo en tendens til å endre seg fra år til år, sånn at det må jo gjøres med flere forskrifter som da vedtas samtidig, og at man da har en dato for ikrafttredelse og oppheving, eventuelt i en felles forskrift som gjelder noen år frem i tid, men der man har på en måte flere tabeller, for eksempel. Sånn som jeg visste i sted med... Men jeg tenker jo at en anbefaling vil jo også være at man ser på... hvis det blir veldig rotet at man skal vedta det for flere år frem i tid, at det blir utydelig hva som er den gjeldende... Så kan det jo være en idé å ikke gjøre det. Men det er ikke noe, vi har ikke klart å finne at det er noe i strid med loven å gjøre det. Og så er det jo den her, det her er jo liksom spørsmål som går mer på sånn altså de spørsmålene vi har fått går mer på sånn, ikke den prosessen, men går mer på det faglige innholdet i opplæringsloven og hva man har lov til å lag forskrift om, og det da fikk vi spørsmål om dette med permisjon, for det er jo nytt i opplæringsloven at man skal ha et permisjonsreglement, og for de som har kanskje fått det med seg, så er det sånn at den her øvre grensa på 2 uker der man i dag kan si lage altså i dag så er det en øvre grense på 2 uker der man kan innvilge permisjon. Den er fjernet i den nye opplæringsloven. Men departementet har sagt at det er en adgang til å gjeninnføre en sånn øvre permisjonsgrense på 2 uker, hvis kommunen ønsker det. I det her lokale, i forskriftene da, som skal gjelde for hele kommunen.
Og så var det det her spørsmålet om hva som skjer hvis man ikke kommer i mål 1.8.2024. Og da var vi jo egentlig inne på det tidligere i presentasjonen, om at det anses som forsømt kunngjøring, og at utgangspunktet er at da kan man ikke gjøre forskrifter gjeldende overfor den enkelte. Men det er masse unntak fra dette som vurderes konkret, men som vi ikke da går noe nærmere inn på i dag. Ja. Det var egentlig veldig fort og kort om forskrifter, lokale forskrifter. Her har jeg tatt med mange av de lenkene som jeg har snakket om til nå, som ikke altså noen av disse har at vi, tror jeg vi har tatt lenker til tidligere i presentasjonen, men de her er i hvert fall det meste jeg har snakket om. Lenke til UDIR, lenke til forvaltningsloven kapittel 7 om forskrifter, også den veilederen fra Justisdepartementet om forskriftsarbeid i kommuner, og den her lovtiden redaksjon til lovdata. Så her kan dere se mer om den praktiske biten da, som går på kunngjøring og veiledning. De har noe veiledningsmateriell, forskriftsmaler og så videre. Så det var vel egentlig det vi har. Så skal vi skal svare på ser at det har kommet noen spørsmål i chatten, og vi skal svare på det som vi kan svare på nå, men det er mulig at ja, skal vi se. Det ene spørsmålet er: hva gjør vi når vi allerede har vedtatt skoleruta for neste år? Det må jeg tenke litt på, for utgangspunktet her er jo det at du har jo, for problemet er at du har jo vedtatt en skolerute etter en opplæringslov som ikke lenger skal gjelde fra 1.8. Sånn at jeg tenker at det naturlige blir at man da må ta og bare vedta den på nytt, for det må jo uansett men det er jeg faktisk litt usikker på om det tror jeg vi må undersøke nærmere, om hva som blir statusen for de her. Men utgangspunktet er jo at det som har vært beskjeden fra UDIR, er jo det at den her fordi at du har fått det her nye kunngjøringskravet, så må kommunene gjøre en jobb med å lage disse forskriftene på nytt. Sånn at de må jo skolerutene må jo kunngjøres uansett, og det blir jo vanskelig å kunngjøre en forskrift etter et regelverk som ikke lenger gjelder. Sånn at her vil jeg anbefale i hvert fall at man gjør det på nytt. Men det vil jo i så fall bli å vedta det samme som man allerede har vedtatt. Men tenk litt sånn, det er mulig vi må undersøke det litt nærmere for å finne et tydelig svar. For akkurat det der har ikke vært Så er det spørsmål om det er mulig for utvalg å godkjenne forskrifter med delegasjon fra kommunestyret. Litt usikker på hva som egentlig er ment med dette spørsmålet, men hva man kan gjøre etter delegasjon i kommunene, det vil jo følge av egentlig det interne delegasjonsreglementet. Sånn at det som står i de kravene i sånn som opplæringsloven, den sier jo egentlig bare at det er kommunene som skal lage disse forskriftene. Så men da må jeg se, det må jeg i så fall se litt på om
om, for jeg tror ikke det er nevnt spesifikt i opplæringsloven at det er for eksempel kun kommunestyret som må fatte. Det er vel egentlig bare sagt at det er kommunen som skal gjøre det. Så det vil avhenge av det delegasjonsreglementet. Jeg er ikke kjent med at det er noe forbud mot å delegere. Det er jo også etter dagens opplæringslov ganske utstrakt delegasjon fra skoleeiernivå og til for eksempel rektor. Ja. Er det like krav i privatskoleloven? For jeg fikk jo egentlig bare vanskelige spørsmål som vi ikke har veldig tydelige svar på, men det er fordi at det her, vi satt og undersøkte dette med privatskoleloven før dette webinaret, for det har egentlig UDIR har egentlig ikke sagt noe om på en måte, hva gjelder for privatskolene, og det, de har fokusert veldig mye på dette må kommunene og fylkeskommunene gjøre. Men det er fordi at, og grunnen til at dette er et litt komplisert spørsmål, er fordi altså, forvaltningsloven gjelder som hoved, altså utgangspunktet er at forvaltningsloven gjelder ikke for den virksomheten som en privatskole gjør. Og disse reglene om forskrift og kunngjøring og de reglene der, de står jo i forvaltningsloven. Men så har du en del ting som gjør dette litt unntak fra dette, der det for eksempel blir presisert at noen av de avgjørelser som en privatskole tar, der er det jo direkte lovregulert i privatskoleloven at det er enkeltvedtak, for eksempel, både inntak, bortvisning. Men det som vi uansett vil anbefale er jo det at når privatskolen, fordi privatskolen skal jo også lage, de skal jo ha skoleregler, for eksempel. Så, og det er jo nok skolereglene og, som er mest relevant for privatskolen her. Så er det jo styret som skal fastsette de, og at man da kjører i hvert fall en sånn lignende høringsprosess, og at man da med involverer foresatte, elevene selv, en del elevråd, når man lager dette. Sånn at i praksis vil det bli mye ut av det samme på privatskoleloven. Men dette med forvaltningsloven, altså forvaltningslovens anvendelse på privatskole, det er nesten et liksom doktorgradstema i rettsvitenskap som jeg ikke har et veldig tydelig svar på nå. Men vi snakket litt om det før møtet, som sagt, og tenkte at vi skulle be Utdanningsdirektoratet om å få en avklaring på dette spørsmålet, og at vi da kan sende det ut til privatskolen. Hvorfor er permisjonsreglene med 2 uker fjernet i ny opplæringslov? Hva er intensjonen? Det er så vidt jeg husker, det er mulig at han Eirik kan supplere litt her hvis han har noe mer å si, men det er egentlig bare en tanke om at det er for at du skal få mer valgfrihet eller mer lokalt selvstyre på de her spørsmålene, sånn at det skal på en måte kunne vurderes lokalt på den enkelte skole for at de er nærmest eleven, og at i og med at man har jo fortsatt dette kravet til forsvarlighet, det vil jo alltid være på en måte en skranke der, altså du kan ikke innvilge permisjon i en evighet uansett, sånn at og så vet vi det er jo noen elever som der det kan være forsvarlig med en lengre permisjon enn 2 uker, for noen kan det være forsvarlig å kan bli, så er ikke 2 uker forsvarlig en gang heller, så det er det som er tanken bak det da, at man skal, så det er ikke sagt noe om at det er på en måte fordi at man ønsker at det skal innvilges lengre permisjoner nødvendigvis, men det er mer at det skal vurderes lokalt. Ja,
spørsmål i chatten på om det er noen grense for hvor ofte forskrift kan endres og da også kunngjøres på nytt. Og det er det ikke. Forskrift kan jo endres så mye som man mener det er nødvendig. Men selvfølgelig når man har gjort en endring, så må det da, og gjort oppdatering i regelverket, så må det sendes på nytt til lovdata. Skal vi se det. Det her med, ja, må vi ha en egen forskrift for hovedmål for hver enkelt skole, eller kan vi ha en felles som dekker alle skoler? Skal vi se, det kan jeg egentlig finne ut av nå. Det kan jeg ikke huske å lese noe om i den i lovproposisjonen, men skal vi se. I utgangspunktet så det som står i opplæringsloven er det at man skal ha at kommunen skal gi en forskrift om hva som skal være skriftspråket på hver skole da, og enten bokmål eller nynorsk. Og det er jeg tenker at man har valgfrihet her. For på en måte, om man da ønsker å lage en forskrift for den enkelte skole, eller om man da måtte lage en kommunal forskrift som gjelder da, for hele kommunen, men der man på en måte i den forskriften presiserer hva slags kommune. Men skal vi se her. Det kan godt hende at de har sagt noe om det i lovproposisjonen. Det er bare akkurat det spørsmålet har ikke jeg vært og lest noe på tidligere. Altså det som står i nå fant vi det fram her. Altså det som er sagt i lovproposisjonen er at man kan fastsette samme skriftspråket for, som hovedmål for alle skoler, eller ulike skriftspråk som hovedmål for de ulike skolene. Sånn at hvis man da sier i den forskriften at det hovedmålet for alle skolene i vår kommune er sånn og sånn, så har man jo sagt hva som skal være hovedmålet på hver enkelt skole også. Skal vi se. Vi har fått spørsmål om altså, skoleruta må sendes til fylket innen utgangen av februar med tanke på skoleskyss neste år. Vi har derfor sendt forskriften til HAS vedtak uten bred høring i kommunen for å rekke dette. Må vi gjøre saksbehandlingen en gang til med opp mot 2 måneder føringsvis, eller kan vi kunngjøre den kommunestyret vedtar på torsdag? Her tror jeg at jeg ikke skal, i og med at vi statsvalteren, vi er jo også, vi har jo den her i oppgaven der vi utfører lovlighetskontroll av vedtak i kommunestyret.
Så jeg skal være litt forsiktig med å begynne å bli forhåndsbehandlet eller noe sånt, hvis noen skulle vise seg å sende en klage på det. Men i utgangspunktet så har vi jo, så er jo den høringsfristen, det er jo en anbefaling på 2 måneder, men der man kan ha kortere frist hvis saken haster. Sånn at og jeg tenker at hvis du, altså sånn som jeg vurderer det i hvert fall, så har du hvis du har noen frister å forholde deg til, og det her vet vi jo er opp mot fylkeskommunen, da, hvis du skal, særlig hvis du skal vedta forskrifter som avviker fra det forslaget som statsforvalteren og fylkeskommunen lager, så må jo fylkeskommunen være involvert på et tidlig tidspunkt. Sånn at hvis kommunen da har vurdert at det haster såpass å få gjennomført denne behandlingen, så blir egentlig det en vurdering som dere må ta om da saken er godt nok utredet. Og det blir litt vanskelig for meg å svare på her og nå. Skoledemokrati som skal inn i skolereglene. Jeg vet ikke om pedagogen har lyst til å si mer om det. Det vi kan si er at vi jobber med tilsvarende nettmøte om akkurat kapittel 10, der skoledemokrati er en del av det. Og jeg tror vi tar det med oss dit. Ja. Ja, spørsmål om forskrift for eksempel permisjon må vel kunne være felles for alle skoler i kommunen. Og der er det jo egentlig litt der som jeg var inne på i stad med delegasjon og sånn i kommunene, at det er jo avhengig av det delegasjonsreglementet som man har i kommunene, men også det at man må se på hva den enkelte lovhjemmel si om forskriften. Og hvis ikke jeg husker helt feil nå, så er det sånn at det er enten sagt i selve opplæringsloven, men det kan jeg finne bare for å dobbeltsjekke det, eller så er det sagt i forarbeidene til, altså lovforarbeidene, at permisjonsreglementet skal fastsettes for hele kommunen. For det er ikke meningen at man skal ha forskjellige permisjonsregler på den enkelte skole. Skal vi se permisjon, det står der. Ja, for at det er noe av grunnen til at man har innført den her det her er jo som sagt nytt, at man skal ha et sånn forskriftsfestet permisjonsreglement. Og det som man har sett, i hvert fall ifølge departementet, som man har sett, er at det er uheldig, fordi at man i enkelte kommuner så har man hatt forskjellige permisjonsregler ved forskjellige skoler i den samme kommunen. Jeg bare mener å huske at jeg har lest om det. Uansett så er det jo forsvarlighetsvurderinger er det jo rektor som gjør. Sånn at, ja, altså det enkeltvedtaket skal jo bety at det gjøres ved den enkelte skole og sånn, og det er, som han Eirik sier, den forsvarlighetsvurderingen, men det er, skal vi se. Hvis du vedtar at skolene gir maks 2 uker, så er jo det gjeldende for hele kommunen, eller kan være. Ja, så jeg bare har husket å ha lest i lovforarbeidene at det har vært snakk om at man ønsker at det ikke skal være forskjellige. Med tanke på hovedmål tenker jeg ikke på språk, men det første punktet i hva som må kunngjøres. Litt usikker på spørsmålet der, ja. men kommunen skal ha en forskrift som forteller hva slags hovedmål er på hver enkelt skole.
Men det som ja, altså det som Dan Erik sier, så skal dette med hovedmål og sånn, det er en av de tingene som skal forskriftsfestes og kunngjøres. Så ja. Ja. Da er det jo viktig hvis dere har en skole som for eksempel skal ha nynorsk som hovedmål, så må det stå. Men har alle skolene samme hovedmål, som jo er det aller mest vanlige i Nordland i hvert fall, så er det jo nok at man vedtar det. Så kan det jo være andre ønsker i kommunen, det må man jo ta hensyn til i den utredningen av den forskriften. Så er det jo også regler som gjelder elevene sine rett til å velge skriftspråk. Men det er ikke det som er tanken her. Altså det her er kun hva som skal være hovedmålet på den enkelte skole. Mm. Ja. Vi har fått et nytt spørsmål, og det går jo egentlig litt inne på det som vi snakket om i stad, der vi hadde et veldig tydelig svar, men når det gjelder skoleruta for 24-25, så er det vel gjeldende opplæringslov som gjelder. Den vedtas nå for ny opplæringslov trer i kraft. Og det er det som er litt av dilemma her, er jo for at du må jo man må jo bruke det, og det har vi var kanskje ikke tydelig nok på det i stad, så det er litt fint at det spørsmålet kommer opp nå, for at når man fatter et vedtak om det enten en forskrift eller et enkeltvedtak, så må man jo bruke det regelverket som er gjeldende på det tidspunktet som du fatter vedtaket på. Og da er det jo sånn sett helt korrekt at når man da lager skolerute for neste år, hvis det vedtaket fattes før 1. august 2024, så er det jo opplæringsloven som gjelder nå, som regulerer den forskriften. Og så vet jeg ikke helt om UDIR har tenkt at man, og det var jo som sagt, var vi litt inne på det i spørsmålet i stad, der jeg ikke er helt sikker, for jeg vet ikke helt om hva UDIR har tenkt, om de ønsker at alle kommuner skal fastsette en ny forskrift, som de bare må ha klar liggende til å fatte på en måte etter 1. august. For det eneste som de har sagt er jo det her at fra og med 1. august så skal på en måte for eksempel skoleruta kunngjøres. Og så har vi jo fått noen tilbakemeldinger fra enkelte kommuner om at for eksempel kommunestyret møtes ikke i en periode der på som gjør at man får det her til. Men så lenge vedtaket fattes nå, så er det jo det regelverket som gjelder nå, og de kravene som gjelder nå, som er... Ja, men det er jo viktig å presisere at det er ikke noe unntak fra fastsettelsen av lokale forskrifter per nå heller. Altså, det er kun et unntak fra at det skal lyses ut i norske lovtidene. Og hvis man har gjort den prosessen som skal gjøres med en lokal forskrift, så er det jo kun da det unntaket fra at det skal lyses ut som er nytt i en ny opplæringslov. Ja, og det er en viktig presisering der, bra, Erik. Skal vi se. Langt spørsmål. Ja, langt spørsmål. I dagens bestemmelse skal det i SU være to representanter for kommunen. Jeg tror vi tar det spørsmålet med oss, det jeg nevnte i stad, om det med kapittel 10. For der vil det også være, i den grad det her er noe som må inn i forskriften, så tar vi det da. Og det er snakk om kanskje ikke neste uke, for det er vel vinterferie, men uka etter der igjen at vi vil prøve å få det til. Mm. Ja.
Det har kommet en kommentar, altså, men da må det jo fremkomme av loven at den har tilbakevendende kraft. Det er kanskje en kommentar til det som vi diskuterte i stad om dette med forskrifter og skoleruter og sånn. Det blir vel egentlig ikke snakk om tilbakevirkning i den forstand. Det er jo mer det spørsmålet om at man fatter et vedtak. Du lager en forskrift som gjelder fram i tid for skoleåret 24-25, men der lovhjemmelen for den aktuelle forskriften er jo opphevet. Altså på det tidspunktet som på en måte forskriften skal gjelde. Og akkurat det spørsmålet skal jeg innrømme at jeg er veldig usikker på hva som egentlig blir svaret på. Jeg lurer på om vi må nesten bare skrive det under på at vi kommer tilbake til det. For det blir litt veldig komplisert å ta på stående fot her. Så hvis man tenker i hvert fall at utgangspunktet er jo det at det man lager i forskriftene, det er gjeldende i dag også. Så det eneste nye er jo det unntaket fra utlysning som er det som kommer. Da. Så prosessen for å lage en lokal forskrift er jo ikke endret. Sånn at, og skolerute er jo et eksempel på det som er en lokal forskrift. Det er også SFO-reglementet. Ja, men jeg tenker at vi akkurat det der spørsmålet, jeg tenker vi har, til nå så har vi i hvert fall fått to spørsmål der, jeg tenker at vi må høre litt med UDIR hva de tenker, eller at vi må i hvert fall få undersøke litt mer selv, for det, på dette med hva privatskolen sin, hva de skal gjøre her, og dette med at mange kommuner da vedtar skoleruten for neste år, før sommerferien, for eksempel. Det skal vi få svar på, så sender vi det ut. Ja, altså, vi får flere spørsmål om akkurat det her med dette med at et vedtak da kan bli, så lenge det er fattet før 1. august, så kan det da bli stående, for eksempel, for en 4-årsperiode. Hvis man da har laget forskrift om skolerute for 4 år. Sånn at det må vi... Men det er jo sånn som Erik sier, altså det eneste som egentlig endrer her er jo kravet til kunngjøring. Men vi kan snakke litt med UDIR om det, også, for de har en oversikt UDIR på sine nettsider om dette med overgangen til ny lov, og hva er det som på en måte, for det er jo noen på noen andre saksområder, for eksempel som dere kjenner til med, for eksempel sakkyndig vurdering og PP-tjenesten og vedtak om det som i dag heter spesialundervisning, så er det jo sånn at man kan komme i et tilfelle der man har en sakkyndig vurdering som er laget etter gammel opplæringslov, men fordi at det har kommet etter 1. august, så skal vedtaket fattes etter den nye opplæringsloven. Og det er det som er, og jeg tenker jo i utgangspunktet at det vil jo være vedtakstidspunktet for denne forskriften som avgjør hva slags regelverk som skal gjelde, men det skal vi få bekreftet fra UDIR, sånn at ikke vi lager mer krøll her. Ja, kan dere bekrefte at forskriften der vi kun endrer lovhjemler og kunngjøring ikke må ut på høring? Nei. Det kan vi ikke bekrefte, for det er ikke rett i utgangspunktet. For det er sånn som jeg sa i stad, det må vurderes på en måte konkret, men det er jo i utgangspunktet er denne 2-månedersfristen, men at man kan ha kortere frist hvis det haster veldig å få laget den forskriften. Men selv ved mindre justeringer, sånn type sånn tekniske endringer, av forskrift, så skal det utredes egentlig like godt som på en måte, men som ellers, men det som sagt er jo en konkret vurdering, for kravet er jo at du skal utrede saken så godt som mulig, og selvfølgelig med mindre tekniske justeringer så er det kanskje ikke de samme kravene som hvis du innfører et helt nytt regelverk, men det som man kan tenke på er jo det at
innbyggerne kan jo ha innspill på for eksempel at det ikke er endringer, fordi at noen synes at det burde være innført nye ting i regelverket som kommunen ikke har tenkt på. Sånn at det er litt viktig å huske at selv det som fra kommunens perspektiv kan virke som veldig små endringer, kan være lurt å sende på høring, fordi at man kan ha innspill på manglende endringer, for eksempel. Ja. Men vi kommer til å, når vi har fått gjort ferdig det her, så kommer vi til å laste opp det webinaret her på våre nettsider. Da kommer vi også til å ha litt tekst under der vi skriver litt om det når vi har funnet akkurat der vi var litt usikre. Og som sagt, det som handler om skoledemokrati er jo i all hovedsak kapittel 10 i ny opplæringslov, og det jobber vi med et eget nettmøte om, der det er litt sånn vi skal komme inn, og der tar vi med oss de spørsmålene som er der i forhold til det, og vil jo også være de tingene da, altså kanskje mer konkret i forhold til skoleregler, hva som gjelder for det i forhold til forskrift.